Isabella presenterer I år en ny lampe, Triplight. 5 timers batteritid, sterkt LED-lys og magnetbryter. Ikke nok med det. Den kneppes rett på alle våre stangsett. I tillegg kommer den med 7,5 meter ledning for opplading. Og må du ut på kvelden og på do, så ta med som lommelykt da.